For at folk skal tro at den trommis. Åja, ok. Vi lurer på om vi skal... Ja, avhør, altså, husk på, jeg jobbet for PST under Treholdt-saken, og da gikk det ganske hardt av verks. Og det gjorde vi jo der også. Det er litt sånn todelt her, men... Det vurderer å kjøre elimineringsmetoden. Jeg lurer på om vi skal prøve å eliminere bort Jon Richard som en potensiell... Helsesøster. Helsesøster. Ja, men det er jo flere som har gjort det før. Men dere vurderer altså å prøve han som trommis. Skal vi teste ut han på trommer da? Før jeg nå spør Jon Richard om han tar utfordringen, så må jeg jo bare få understreke det faktum at dette går jo helt klart mest utover dere. Det blir altså et historisk øyeblikk i studio her nå. For det at den personen skal være deres trommis. Dere kan gå og gjøre dere klar i det jeg snur meg til Jon Richard. Bare for å være høflig og spør, tar du utfordringen som trommis? Helt klart. Da kan du gå og gjøre deg klar. Nå, folkens, blir det musikkhistorie. Dette som skal skje nå har aldri hendt før. For første gang så skal Wigwam og TNT spille sammen. Og det skal de gjøre med en helt ukjent trommis når oppdraget er... Kjente studio. Fantastisk innsats, vil dere ikke si det, av både kjente og ukjente i dette bandet. Ja, det var utrolig bra, og jeg må si, han kirketjeneren, altså til å være kirketjener, så var han utrolig god på trommer. Så det, han kan jo selvfølgelig ha vært skater også, men god på trommer var han i hvert fall. Ja, tatueringene hjelper, vi var imponert. Vi satt og så han litt i nærheten, han var veldig god. Og her kommer vokalist og gitarist i nå. Fantastisk. Dere var ganske sikt. Dere skulle eliminere dere nå. Ja. Dere tenkte at vi skal liksom tro at han har trommis med de tatueringene, men hva er konklusjonen nå? Han er nok trommis, men han jobber ikke som trommis. Han jobber som noe annet. Han jobber antageligvis som helsesøster på dagen, og så spiller han i et rockeband på kvelden. Ja. Så han får ikke lønna seg gjennom musikken, sånn hovedlønn. Han er en flink trommis. Stå på! Ja. Han er liksom helsesøster på dagtid og bukbror på kveldstid. Jeg skjønner. Greit, men
Da blir det litt spennende å se når dere diskuterer, for for andre gang I programmet så skal begge lag nå plassere alle de utkjente til hvert sitt yrke. Kjør debatt, ett minutt fra nå. Altså, de har jo et kjempefortrinn på oss I forhold til det at om man kvelds- eller dagtrommis. Ja, men jeg tror ikke på den her. Jeg tror ikke på den her. Det kan alle. Ja. Nei, vi holder på han. Vi holder på han. Det må holde på han. Skateren får vi teste. Yes. Jeg tror vi ganske klare på at Bjarne kirketjener, jeg. Vi kjører tilbake. Ja, han får være kirketjener. Og han tror jeg helsesøster. Ja, han ung mann. Kul, snill. Snill I øynene. Vi holder på han. Ja, trygg og god. Her vi problemet med kvinnene. Det alltid problemet med kvinnene. Ja, men gjør det. Se, det lyser jo faen med satan ut av øya. Der har du yoga-instruktøren og kirketjeneren. Det helt oppgang. Ja, du, skateren, alt det her stemmer. Han helsesøster. Ja, jeg tror det. Nei, ja, ja, ja. Så se på, nå må jeg bomme helt. Ikke sant? De kopier jo. Altså, det nytter ikke å være altså, herme frile. Det holder ikke, altså. Herman, altså, de hermer jo, vet du, gutta. Herman, du hermer. Skal vi se? Nå har vi byttet trommis. Og der tiden ute! Du har begynt å kalle Herman for Herme Frile. Herme Frile, ja. Som Herme jo hele tiden. Ja, vi får se, dere har ikke helt like svar, og derfor så blir det jo litt spennende når vi nå skal finne ut hvilke lag som har mest riktig, og det uavgjort! De tror at du enten audiograf, eller så du kirketjener. Hva ditt egentlige yrke? Jeg helsesøster. Lyringen. Nå vi veldig spent, Jon Richard. Hva ditt egentlige yrke? Trommeslager har jeg jobbet som, men I dag jeg kirketjener. Det betyr at begge lagene har bomma for så vidt, men der tror jeg du lurte de fleste andre I Norge, altså. Ja, da får vi se. Gry, der faktisk begge lagene helt enige om at du yoga-instruktør. Hva ditt egentlige yrke? Jeg yoga-lærer. Da det jammen sånn riktig på begge lag der. Begge lagene også overbevist, Fritjof, at du skater. Men du skal få lov til å svare selv. Jeg skater. Ja, da blir det spennende når det gjenstår to, for nå det to riktige og to gærne på begge lag. Nummer fem. Monica, hva ditt egentlige yrke? Jeg audiograf. Det var den lag A hadde lyst til å bytte, men som ikke rakk å bytte. Og det betyr jo det at lag B har gått opp I en ledelse I det vi går til nummer seks. Og de som kan telle til seks, vet vel egentlig nå allerede hva du men vi spør jo for flest skyld. Øystein, hva ditt yrke? Jeg har jobbet som kirketjener, med litt for lite fokus på Oslo kommune, selvfølgelig. men jobber nå som trommeslager. Ja, det morsomt! Så her hadde vi en liten switcheroo. Vi har altså en som kirketjener som har vært trommis, og en som trommis som har vært kirketjener. Til tross for det så klarte faktisk lag A å gjenskue at det var du som var trommisen etter et fabelaktig intervju. Men det betyr også, mine damer og herrer, at det uavgjort! Hey. Men sånn kan vi ikke ha det, så lag A og lag B kom til meg på scenen! Det tid for! Stein, saks, papir, yeah!
to, tre, nå! Høyta. Og steinen slår saksen. Det betyr at det er Åge og Lærer! Det blir helt korrekt, Åge, at det er altså ordfører Fabian Stang og Mr. Friele, som altså skal være vikar for en av de ukjente til uka. Skal vi hoppe i det? Ja. Den ukjente dere skal være vikar for er... Bjarne, dere skal være helsesøstre! Hvordan det går får du se i De ukjente om to uker. Altså ikke neste lørdag, men om to uker. 1000 millioner takk for at du så på. Vi ses sammen!